Hei, jeg heter Anders Kristoffersen, og jeg er utdannet sykepleier. Jeg er også snart ferdig lege, ett år igjen. Og jeg er selvfølgelig også speiderleder. Jeg er en av kursholderne til Norges KFK, KFUM-speidere, og holder mye av førstehjelpskursene. Nå er det sikkert veldig mange av dere speidere, og rovere og ledere, som er skuffet og lei dere, fordi at så å si alt er av fysisk oppmøtearrangementer og speidermøter er avlyst. Jeg er også veldig skuffet over det, fordi at jeg skulle til Bergen og holde et førstehjelpskurs jeg hadde gledet meg til, og det ble dessverre avlyst på grunn av koronaviruset som foregår nå. Og det er sikkert mange som har mye spørsmål om dette viruset. Hvorfor må jeg være hjemme? Hvorfor må jeg i karantene? Eller hvorfor er skolen stengt? Hvorfor er speidermøtene avlyst? Når jeg er frisk, eller når vennene mine er friske, er sånn som man ofte kan tenke da. Og det handler egentlig om at en ting er at det er vanskelig å vite nøyaktig hvem som er syk, fordi vi har ikke kapasitet til å teste alle. Det betyr jo at alle som har en luftveisinfeksjon, eller har symptomer som kan ligne på symptomene man får, for eksempel influensasymptomer, luftveissymptomer, hoste, snue, feber, den type ting, som hører med både med en del andre sykdommer, men også med korona, så må disse personene skjermes fra resten av samfunnet. Og det samme, det viktigste vi da kan gjøre som personer og enkeltindivider, er jo å bidra til mindre smitte i samfunnet. En av de måtene man bidrar til mindre smitte, er å avlyse alle sosiale sammenkomster og større aktiviteter og eventer. Og dette gjør man ikke nødvendigvis for å beskytte deg som er 16 år, frisk, ung og sprek, men man gjør det for å beskytte de i samfunnet vårt som ikke hadde tålt å få koronasykdommen. For eksempel eldre, eller folk med kreft, eller folk med alvorlige luftveissymptomer eller sykdommer. Disse menneskene er de vi ønsker å beskytte, de vi sier er i risikosonen. Så det er den ene tingen. Den andre tingen er jo at helsevesenet vårt er jo ikke designet for at fryktelig mange, eller store deler av befolkningen, skal bli syke samtidig. Og det er jo litt det som skjer nå. Så med å bidra til mindre smittespredning, med å da følge disse rådene om å holde seg hjemme mest mulig, og ikke være i store grupper, så bidrar vi også til at helsevesenet faktisk klarer å håndtere den mengden syke som trenger hjelp. Så er det nok mange som tenker, kan vi ikke bare gi noen medisiner, for når jeg får en halsbetennelse, for eksempel, så hender det at jeg får antibiotika. Det kan vi ikke gjøre med korona. Og det er fordi at korona er et virus. Og antibiotika virker kun på bakterier. Det betyr også at vi har veldig lite medisiner akkurat nå som gjør det enkelt for oss å behandle denne sykdommen. Og da blir jo en av de beste tingene vi kan gjøre forebygging. Og da er spørsmålet, hva kan du gjøre? Hva kan vi gjøre som speidere oppi dette? Det vi kan gjøre som speidere og gode medlemmer av samfunnet, som en selvfølgelig speidere er, det er at vi kan følge rådene fra Folkehelseinstituttet. Vi kan bidra med mye av det vi allerede har gjort, med at vi har avlyst sosiale eventer, speidermøter og sånt. Vi kan holde oss mest mulig hjemme, slik at vi ikke går og smitter folk. Og man må huske på at ofte så kan man da bære viruset og være smittsom, selv om man ikke har symptomer. Så det er viktig å nå begrense aktiviteten sin utenfor hjemmet. Det kan vi gjøre. Vi kan også være veldig flinke med håndvask og håndhygiene. At vi er flinke til å vaske hendene våre. Her kan man også finne gode videoer, for eksempel på Verdens helseorganisasjon, WHO.no, som viser dette. Og det vi også kan være veldig flinke til, er å være gode forbilder. Og det kan vi jo være med å videreformidle denne informasjonen her. Og bidra til faktaopplysning. Så er det kanskje noen som tenker, ja, skal jeg være redd? Er dette noe å være redd for? Og nei, du skal ikke gå rundt og være redd. Men det er viktig at vi tar det alvorlig.
Og oss unge, friske, som ikke er syke fra før, vi vil nok klare oss fint uansett. Men vi må huske på at vi kan ha venner, vi kan ha familie, vi kan ha bekjente, som kan ha underliggende sykdommer som ikke tåler det. Og for deres skyld så må vi være obs på å følge disse reglene, og nå være veldig forsiktige. For det er en speider er en god venn, og en god venn går foran med et godt eksempel og beskytter de andre for smitte.